med laget ditt her i Haugesund. 27-7 til Åsane Seahawks. Hva vil du si om Skrumvitsen og deres vei fremover, altså Haugesund sin vei fremover? En verdifull erfaring for alle de nye nybegynnerne på Haugesunds laget. Jeg har vært heldig og fått møte Åsane to ganger i løpet av preseason, så vi lærer jo masse i løpet av hver bidige trening og hver bidige Skrumvitsen har en, så jeg synes at dette her en verdifull erfaring for oss. Ligger kanskje litt i at forventet at Åsane har noe mer, men det vel egentlig som forventet. Åsane har masse erfaring, vi har masse nye, og vi har en læringskurve som bratt, og vi håper at den fortsetter fremover til sesongen. Vi har en del spillere som begynner å halte litt etter en ganske heavy periode på 3 uker nå, med scrimmage mot Åsane, treningshelg sammen med Lyra Bulls, som holder et høyt første divisjonsnivå. Så det blir godt med påske og slikker litt sår, og så er vi klar for å starte sesongen i slutten av april. Da får du lykke til. Takk for det.